Hei sånn! I denne videoen så skal jeg vise dere hvordan man kan så karse. Karse er et krydder som vokser veldig fort, og på nesten hvilket som helst underlag. Og så smaker det veldig, veldig godt på brødskiva. Her hjemme så har ikke jeg noe særlig mange potter å bruke. Så derfor tenkte jeg at jeg skulle prøve å bruke eggeskall og en eggekartong som potter. Og det som er kult med det er at da utnytter man også næringen i eggeskallet, så plantene får ekstra masse næring. Det du trenger er karsefrø, litt jord eller bomull, eggeskall som er spart etter matlaging, en eggekartong, litt vann og et sted med lys. Og her er for eksempel en vinduskarm helt perfekt. Det vi begynner med er å fylle eggeskallene med litt jord eller bomull. Deretter vanner jeg bomullen og jorda litt, sånn at det blir fuktig. Og så strør jeg frøene jevnt utover. Og så er det viktig å vanne regelmessig, sånn at de hele tiden får fuktighet, og at de står et sted der det er god tilgang til lys. Etter bare et par dager så ser karsen sånn ut. Etter 7-10 dager så kan man altså da høste karsen og smake på den. Da håper jeg dere har blitt inspirert til å lage deres eget lille drivhus innendørs. Så får dere masse lykke til!